Right, well, we shipped out from London 48 hours after the earthquake with the principal role of clearing stuff that's coming into the airport, finding warehousing and starting to organise trucks so that we can get baby kits, hygiene parcels, tarpaulins, tents, etc. To the people who have been affected by the earthquake.
Let's move. Usually we see these kind of injuries after 1 to 2 weeks after a disaster, because the family has been taking care of their patients at home and suddenly they cannot clean and treat the wounds properly. So now we see this is an infected wound. Dette sykehuset er donert til Indonesisk Røde Kors, Ministry of Health, og de driver dette I fellesskap. Og nå når jordskjelvet kom her, så ba de også om teknisk assistanse. Så det vår støtte her. Vi rådgivere. Og de gjør en kjempejobb, indoneserne selv her altså. De har fullstendig kontroll på det. Det litt gøy, for vi har bare hatt en øvelse etter at de fikk donert sykehuset. Og den var I september I fjor. Så at det fungerer så godt nå mange måneder senere, det er vi veldig glade for å se. Så de har grunn til å være stolte av seg selv. Thank you.
Tracing and Mailing Service is one of the BMI's humanity service in to recovery the separate family. Thank you.